Ja, takk for det. Gå avhørere, lesende, mottakende fyretøkker, stålner, kommuner og fyrrøykere. De i borsker færre og at heva til kjenslu at de sendt ut til å vinne seg mettan og kan komme samfunnet øttet og gauar. Og ikke at de kommer høymater ta vi de liv. Disse årene tvitsjene og en piserøve som hildet for kjøtt for trusjaren sujan og i vialundene og i havn. Og trusjar et trutt tøyarstøy, men båtskaperen framvegis tøyar bære. Vi vil at hegen hava til å utesetter høymater ta i tider liv. Men kappingen hører til. Ta Johan Hendrik Vinter Poulsen, etter årabjørgen som han øyne røpter, etter piserøven og nødvendig takk nästa fyrir givet at utesetterne kommer høymater etter lokna utbygging. Men mynden i det ikke den samme. Vi vita at fyrtøkker og stålnar ærestavne øyne vil jeg hava fæter i førersko vitane. For det all nøyot at vi gjør varst vita større og spennende og ikke minst fjelltokt av møleganer som vil hava bjøva okkara vel utbundna falskje. Men vi vet også at det setter krøv for jeg støvast. En norrländsk handling viser at det særlig tru økje som yngre atterlig i Norra-London legger avherslo av. Og en trujar høskante størrbojar stuid, flere utbyggvingar mølegar og flere mølegar av arbeidsmarsjen. I halte at førska samfunnet flyter seg rett av vei. Vi er romsått og trujar høskante samfunnet. Vi er en tjau i fremstående av mongum økje. Vi har sønnes Arne Gjørs førjar til oss sosialt, romsottare og trujar høskande samfunnet. Flere grunnleggjande velferder tjenester utbygda. Setre bjøver flere nutjar utbyggingar ut, 8 nu boskaparfrøye, tjana med støttfrøye og master utbygging og i folkehelse. Av vinnohaskolan aspirantskipanen bykka til øysne fevna og maskinmålstare. Varselskipanen langt månande, familie og iskøyt i verleidje, lestrarstolen hakkaver, lesande få lestrarstolen alt are, flere lestrarbosteder bygder, og badnafratrotteren til bad hakkaver. Bøtt og kårene har vært vidt å dreie folk høy og få folk av større. Just som alt var verden. Omgående avur har vært bønnsomme ekvart i høy. Men her hever timen og en av nødja avgjør. Jeg ser at første bostedermarsjoner er helst største ønskede avgjøring på en tro. At høyre flytta høy, øker tørven av bosteder. Bostedertørven overstårer i stålen person av landet. Skulle vi trykke væren folkevøkster, trivinna og boskaparvøkster, all nøyot at vi får det via flere bosteder som skjøtast. Og vi jo færre omtrettet. Bosteder har vi funnet fortjeng til å bytja 200 løyebosteder til 3 verskatlandet, og i langt vi kommet. Og gang som atla for bosteder har vi løy 500 bosteder i 2019. Vi har også tidlig styrt til å øke utbøy av løyebosteder til lengtider løye av private marsjnegene ved å hakka skattafria bortfratrotten av løye inntøkken. Dette blir vånende øyne vi til å møte større tørnen av løye bosteder. Men det ikke bare stør og dyr allment avtøk som skulle lokka til heimat. Til det var øyne sjølve øyne arbeid. Som samfellet røyner vi stutt og støvått å skapa beste forsveiter for at de kunne truvast i forrige og skapa noe sammen med oss. Men vi kunne bare skapa kraner. Til søgjane opp til en øynstekan at gjøre tilværende så gode som gjør det til gangs for land og folk. Og det her var noen eistattar firmer. Lotturan, Mentanen, Søvan, Male, Fellesskaperen, Trykkløysen. Og ikke minst dette at vi så fa at hver øynstaker verlig kan avvirsta han eller hon vil. Tilstakje her i det at gift prøver til å lesende at knyta samband vi begge fyrtøkker, stålnar og kommuner. Her får til mølløkene få samband vi første arbeidsmarsdagen med særlig demptige starvsprester, sommarstarv og lestrarstarv. Personlig har vi lyst avgavan av sommarstarv. Jeg var så heppet at jeg arbeidet av en advokatskrivstove somranar med en lært løkkfrøy her i Kjøpmannhavn. Hette tilknyttet, og her kom det røntgenar hessa somranar gjør det slutt til at jeg fikk mølløkene virka som løkkfrøyinger og 17 advokater.
Som løgmøver har vi haft samband i flere startlesamt. Landsfyresittringen legger nekk fyrir å knyta lesande til landsfyresittringen. Og kjøtt rettlige nekkvar har startlesande førja restrarholvu vi er parster av imiske kjøttnarravnen og sendte stoven. Og mynten og røntenar er jo gauar. Det lesande er hoagau, donalig og letja nekk ets. Nå vil jeg mine røve vi en røvebråte for kjøtt og trus av søya. Bådskapen er enn som avr. Saman med fyretøkene, stålen og kommunen som det var lot her, så vil jeg hava tikkun og bosida tikkun og virka i fyrju. Vi ytla bytja land som var jokkun så langt byggfeir. Vi har som sambandet vil jeg takka tikkun ötlun som lottaker her i dag. Til ser det hoa litt av suttja hos en ekve lottaker. Stora takk for det. Så fyrvirrande nendarlimer i MFS kjenner jeg alt til tuttningen til fellan. Jeg vil her at enda rausa elsanen i MFS for å tekka stid til avstøvna og takka ötlun fyretøkning og stålen som har valgt av lottaker avstøvna. Det skal være med vel, jeg vil få en spennende og tjevande dag. Takk for det.